Vi fikk jo lov til å være med på øvelse med Vulva Sisters, dette sexistiske kvinnepunk-rock-et-eller-annet-bandet. Ja, det stemmer. Ja. Aggro, hardcore, rockcore, piss off, fuck band. Da ser vi på det. 1, 2, 3, 4! Piss off, fuck! The Vulva Sisters er et band som ble laget som en slags motpol til all den gørskjedelige mainstream jentetyggispoppen der ute som Spice Girls og sånt. Ja, og All Saints og sånt egentlig, ja. For det er jo litt sånn viktig å distansere seg fra alle de sukkersøte greiene. Men jeg tror vi burde passe på å ikke være for lite kommersielle. Knikk, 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 slå! Knikk, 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 slå! Knikk, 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 slå! Knikk, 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 slå! Morten! Ja? Du kan binde feil vei. Nerd, ass! Sorry. Altså, i aggro, militant, feministisk, crunchcore rock, så skal jo tekstene handle om at damene gir faen i mennene, spytter de i trynet og sier fuck you! Og tekstene skal være som en 10 kilos kuk, da. Så klasker mannfolka i trynet. Jeg synes vi kunne kanskje tjent litt på å være litt mer moderate på tekstene. Altså, det som er viktig når man skal spille i et girl, aggro, hardcore, rawcore, piss-off-fuck-band som dette her, er at man må kvitte seg med alle mulige sånne snill piketendenser. Man må se helt jævla rå ut. Charlotte er egentlig alt for pent til å spille sin ravecore cockpit pussy-rock-band, men for meg så kommer det egentlig mer naturlig. Ja, vi har jo et jævlig sterkt sceneshow, og det er jo bare for å forsterke det vi synger om. Ja, sceneshowet må jo være idiot, liksom. Ja, det er deler av showet som jeg synes vi kanskje har diskutert, om vi trenger å ha med. Nei. Suck your own fucking cock! Enough is enough! Altså, når vi er ferdige med en konsert, så vil vi ikke at folk skal rope mer, mer. Da hadde det vært en mislykket konsert for vårt. Vil at folk skal rope sånn, nei, jeg orker ikke mer, jeg må spy! Ja. Da vet man virkelig at crowden har fått seg en tryne. Ja. Men noen ganger synes jeg kanskje vi kan tenke på å avslutte de showene på en litt mer spiselig måte. Nei. Nei, vi gjør som vi pleier, vi. Suck your own fucking cock! Enough is enough! Ja, men jeg egentlig må jo ha en innerkjent nå til å begynne å spy! Det er jo det som er hele poenget, men jeg viser det! Se her nå!